Skal vi se, det var vel da jeg begynte i sporveien. Jeg elsket jo å kjøre bil og alt det der, ikke sant? Så jeg begynte i sporveien. Da var jeg først en liten stund på trikken. Men så ble jeg spurt om jeg ville begynne å kjøre buss. Lære det. Og det var jo lykken. Ja. Var det mange jenter som gjorde det? Nei, det var ikke så mange jenter da. Det var vel en, to, tre, fire stykker, tror jeg. Fire-fem. Og så var vi da tre jenter til som gjerne ville ta kurs da, og lære å kjøre buss. Så ble det jobben min i mange, mange, mange år. Ja. Og det var kjempeålreit. Det var lykken. Men du begynte etter hvert å finne et homomiljø? Ja, det var vel i 65, tror jeg. Ja, slutten av 65 må det være. Ja. For 1966, da ble jeg medlem i Foreningen for by og bygd. Det het jo det den gangen da. Sånn litt hemmelig. Ja. Men det var jo da forbundet av 1948. Ja. Ja, hvordan var det du fant fram dit? Jeg husker ikke riktig, men jeg fikk jo venner, vet du, og slik da. Og da skulle vi oppsøke, vi skulle gå et sånt sted på en klubb. Og det første, jeg er ikke helt sikker på om det var Tåsen idrettshus, eller om det var på Ormsund roklubb. Det var et av de to stedene som var første gangen. Ja. Og det var jo da spennende. Det var jo det. Det var jo lykken, det. Jeg hadde jo da fått meg kjæreste, og det var veldig spennende. Det var det. Ja, hvordan hadde du truffet henne? Det var gjennom jobben. Ja. Så hun var også sjåfør? Nei, hun var ikke sjåfør. Nei. Men det var gjennom jobben der, da. Så det var hun som tok meg med, da. Første gang på et sånt sted, da. Så det var jo spennende. Ja, hva husker du? Jeg husker det var masse, masse folk. Masse jenter. Og det var liksom så Det var så helt normalt. Det var helt greit. Jentene danset med hverandre. Og det kom vel også noen tårer, tror jeg. Det er liksom at endelig så har du funnet et sted, ikke sant? Du er ikke alene. For jeg tror det at i begynnelsen, når man kommer ut slik, så tror man det at du er alene. Du er alene i hele verden, ikke sant? Ja. Men så oppdager du det da, at det er jo masse andre jenter også. Og det er masse andre gutter, ikke sant? Ja. Så det var lykken for meg å oppdage et sånt sted. Husker du noen av folka som var der? Noen navn? Nei, jeg husker vel ikke så veldig fra ikke fra Ormsund, men etter det så ble det jo Snarøya. Og der husker jeg masse. For det var jo liksom et flott sted, ikke sant? Det fins det å komme ut der. Og jeg husker jo Kim og var jo med der. Og der hadde vi jo masse show, ikke sant? Hvilket show da? Willy Mikkelsen, han holdt på med show for å samle inn penger til forbundet, til et husfond. Ikke sant, det? Og jeg husker blant annet vi hadde mange spennende gjester. Blant annet Wenche Foss var jo der og underholdt, ikke sant? Og det var jo veldig artig, da. Ja. Men der var vi da samlet, både jentene og guttene. Hvor ofte var du der, Ja. Ja, hvor ofte var vi ute på Snarøya? Kunne det være annenhver uke eller en gang i måneden? Jeg husker ikke riktig hvor ofte det var. Men da tok vi bussen, og det er en veldig artig episode, husker jeg. Vi tok jo da bussen ut til Snarøya, ikke sant?
når vi nærmet oss Snarøya, så begynte da noen av oss å gå av, ikke sant? For ingen skulle jo vite, sjåføren skulle jo ikke vite hvor vi skulle, ikke sant? Så da ble det å stoppe på 2-3 holdeplasser før Snarøya. Og så husker jeg efter en tid da, husker jeg, så var det noe som skulle til å gå av. Og da husker jeg sjåføren stopper, og så roper han bak i bussen at «Bare sitt stille dere, for jeg vet hvor dere skal alle sammen. Så bare stille, det er helt greit.» Ja. Og da, guttene, vi satte oss jo ned og var stille og rolig.